Før vi starter, jeg veldig glad for at det så mange som kommer på forelesningene. Tusen takk. Det ikke bra bare for meg, men det selvfølgelig også bra for dere. Det tror vi, så tusen takk. Så en takk også til en våken student som satt på første rad og sa at dette jo ikke rett. Det jo, jeg skal ha en liten trykkfeil, selv om vi igjen ikke kan skylde på trykkeriet. Så det skal være en sånn A gitt B-strekk der nå. Det var det siste vi skrev i forrige time, så jeg lot være å viske ut den der. Så da får vi dette her. Og det er, da slår vi opp på side 65, for det er multiplikasjonssetninga. Og nå vil jeg bare skrive opp det her på ett brett igjen. Så da ser vi her nå at alle slår opp på side 65. Da ser vi at det her er multiplikasjonssetninga. Jeg vil skrive opp den, og den gjelder. Gjelder multiplikasjonssetninga under noen forutsetninger, den generelle, eller gjelder den alltid? Altid eller ikke alltid? Ja. En gang til. Ja, det er ikke noen spesiell betingelse som gjelder her. Ser du? Det står bare for begivenheten A og B, så gjelder det. Står det ikke noe vis at dersom så, det gjør det ikke. Så den gjelder alltid. Den generelle, for den er helt generell. Det er derfor vi kaller den generell. Så alltid. Alltid så gjelder multiplikasjonssetninga som sier det at P av A og B. Den er lik P av A gitt B ganger P av B. Altid. Da har vi den der. Så har jeg lyst å skrive opp her på andre siden av tavla. Den generelle addisjonssetninga som også gjelder alltid. Og den har jeg lyst til å skrive opp, slik at vi ser likheter og ulikheter med og eller. La oss se. Så her skriver jeg opp. Altid. Som også gjelder alltid. Og det er generelle addsetning. Altså addisjonssetning. Jeg skal huske hva den var. Det var P av A eller B. Og her er det og. Så det kan du gjerne skrive på. Det står jo for så vidt også i kompendiet. Og. Så den der er og. Og-sannsynligheten. Men hva var eller-sannsynligheten? Jeg skal huske formelen. Den generelle addisjonssetningen. Jeg skal også huske hva den var. Ja, P av A, den alene, pluss den bjørnar alene, minus 1 om du vil, ganger overlappen, og overlappen er og. Så den her er og, her nå. Så, det her er en generell addisjonssetning, altså eller. Så hvis vi har et eller-spørsmål, så kan den generelle addisjonssetningen være bra. Hvis vi derimot har et og-spørsmål, så kan den der være bra. Altid. Så sa vi følgende, nemlig at hva var den spesielle addisjonssetningen? Hvis vi ikke har noe overlapp, hva da? Det var den generelle som gjelder alltid. Men hvis vi ikke har noe overlapp, hva da? Er dere som husker det? En spesiell addisjonssetning, altså lillebroren om du vil. Ja? Yes, for da blir den der lik null. Så dersom, da har vi det vi kaller den generelle, denne her. Og så tar vi en spesielle, altså det er lillebroren om du vil. Spesielle. Dette er repetisjon altså. Men bare for å se likhet og ulikhet med den. Addsetning. Da, den gjelder under visse forutsetninger. Hvis at dersom. Dersom. Ikke overlapp. Altså. A og mengden A og B. Eller hva for noe? Disjunkt, ja. Det er riktig. Hva slags mengde symbol er vi må ha da? Av A og B er lik. Ja.
Yes, Ø tomme mengde, ja, helt rett. Ø tomme mengde. Så det tom mengde. Dersom du overlapper, da blir jo den karen her lik null. Altså det ekstra leddet her nå blir lik null. Og da står vi igjen bare med disse to karene her. Med andre ord, P av A eller B var en ren addisjon. Pluss B bare uten noe sånn annet mikmak ut. Så det storebror. Lillebror. Da spørsmålet. Tror dere at det noe tilhørende lillebror-storebror-forhold I forbindelse med multiplikasjonssetninga? Hva dere tror? Så hvis vi kaller den her for storebror, storebror, så kan vi se her nå. Ok. Hvis det sånn at hvis det her jo multiplikasjon, ikke sant? Men hvis det sånn at det stått bare en ren A her nå, P av A, uten noe sånn gittatt greier, da har det her vært liksom litt renere på en måte, I den forstand at du har A og B her nå, P av en ren A gange P av en ren B. Så hvis vi sier det at dersom, nei, da tar vi her, så kaller vi det en spesielle, spesielle multiplikasjonssetning. Ikke noen mobiler nå, husk på det. Ja. Alle som skaller ser bakover her, husk på. Den spesielle addisjonssetning. En multiplikasjonssetning. Altså, og den har en forutsetning, akkurat sånn som den her. Så har den dersom. Dersom. Ja, men hvis den der en ren A, altså hvis den karen der, P av A gitt B, bare P av A. La oss si at det tilfellet, da får vi en ren situasjon. I den forstand at vi får bare P av en ren A der, ganger P av B. Dersom, så har vi at P av A og B, lik P av en ren A ganger P av en ren B. Og det her da lillebror. Ser dere symmetrien I teorien, og dette her vi både matematikere og fysikere og statistikere og alle teoretikere generelt, da synes det bra at nå Det her en vakker teori, det en elegant teori, det litt om viss symmetri I dette her nå. Det symmetrisk I den forstand at du har den generelle addisjonen som gjelder alltid, bam, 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 okke som, så gjelder dette. Men hvis vi har spesialtilfelle, ikke overlapp, som også kalles disjunkta, det bare et komplisert ord for ikke overlapp. Hvis det disjunkt, ja, men da forsvinner Det ekstra leddet, da blir det null. Og da står vi igjen bare med så reindyrka med så to karene her nå. Men da det pluss. Så eller, hvis du ser her da, eller her, det blir pluss. Da blir her rent. Og så tilsvarende her nå. Dette den generelle, ja, vi må kanskje bare skrive opp det da. Her, generelle multiplikasjonssetning, som gjelder alltid. Akkurat sånn som denne, borte der, som gjelder alltid. Den gjelder alltid, og den sånn. Dette gjelder ikke som, det storebroren. Men så har vi en lillebror at hvis at dersom og som, det her oppfylt, hva det nå enn betyr, det skal vi komme tilbake til, så det sånn at og-sannsynligheten blir bare en multiplikasjon. Men det har altså en forutsetning at det rare betingelsen der, som vi snart skal komme tilbake til, oppfylt. Med andre ord, og assosiert med multiplikasjon,
eller et pluss. Dette en viktig observasjon. Jeg gjentar meg selv. Og en ganging. Eller en pluss. En ekstremt viktig observasjon. Se på oppbyggingen av teorien. Veldig som sagt, symmetrisk og elegant. Det generelle gjelder også som storebror og har en lillebror. Det gjelder i multiplikasjonsverdenen, i addisjonsverdenen, altså eller-verdenen om du vil. Så er det sånn at du har storebroren generelt gjelder også som, ok? Og den har også en lillebror som her. Og da vil jeg at alle sammen skal slå opp i kompendiet på side 67. Øverst på side 67, og så tar vi og lager oss en definisjon. Og da ser vi at nå skjønner vi at ja, nå har jeg lyst til å definere den egenskapen her. Nå ser vi at nå ser dere hvordan teori bygges opp. Jo, men den egenskapen her, den må vi definere. Hva mener vi med det her? Og nå ser du liksom hvordan litt teori bygges opp da. Ja, det her hensiktsmessig å skjønne hva om. Greit. Vi definerer oss det her nå. Og sier at dette kaller vi uavhengighet. Da sier vi det at A og B uavhengig er sånn. A, altså begivenhetene da, man gir ikke å skrive så mye på tavla. A og B er uavhengige. Uavhengige dersom. Og så er det den ligningen her. Nemlig P av A gitt B lik P av en ren A og ingenting annet. Så med andre ord, dersom her nå, det uavhengighet her da. Dersom A og B uavhengig, så gjelder dette. På samme måte som vi hadde her, at dersom det ikke er overlapp i disse her nå, så gjelder dette. Så det ene tilfellet dreier seg om overlapp eller ikke. Den andre setningen dreier seg om uavhengighet eller ikke. La oss ta et eksempel. Nå tar jeg bare et eksempel her nå. Hva er sannsynligheten? Jeg tror det var 65 stykker som møtte opp på forelesning her i dag. Hva er sannsynligheten for at 65 personer møter opp her på forelesninga, gitt at det regner i Kina? La oss si at sannsynligheten for 65, nå skriver det litt som regner i Kina. Jeg vil påstå det at om det kommer 65 personer heller ikke, er helt uavhengig av om det regner eller i Kina ikke, eller ikke. Så det betyr ingenting i denne sammenhengen her, at det kommer 65 stykker her nå, helt uavhengig av hvordan været er i Kina. Så jeg vil påstå at den sannsynligheten her, altså gitt at vi vet at det regner i Kina, hva kan vi da si om sannsynligheten for at det kommer 65 personer her? Ja, det er det samme som P av 65 alene. Uansett om vi ikke vet hva været i Kina er eller ikke. Kjøper dere den? Det her er det vi da kaller uavhengighet. Uavhengig. Altså 65 oppmøte her er helt uavhengig av været i Kina. Klart det er det. Så om jeg vet, for dette er vet-betingelsen, altså vet. Om jeg vet at det regner i Kina, vil det påvirke 65-sannsynligheten? Nope. Det er samme som P65-sannsynligheten alene, den rene 65-eren. Helt uavhengig om det regner i Kina eller ikke. Så det er det som er tolkningen bak den litt kryptiske matematiske ligningen her. Ja, det er om A og B er uavhengig. Og regne i Kina et eksempel på det. Med andre ord, dersom A og B er uavhengig, jamfører Kina,
som betyr det her. Dersom A og B uavhengig, jamfør regne I Kina, så også sannsynligheten bare en ren multiplikasjon av ren Arne og ren Bjørnar. Uten noe sånn gitt at vi vet at det betyr ingenting. Om det regner I Kina, so what? Det ikke alltid at ting uavhengig. Overhovedet ikke det ofteste ting avhengig I den forstand her, og det skal vi også komme tilbake til, så det kan og kan ikke være uavhengig.